Sportsskalle Sander regner på hvor mye mopeden hans koster han i måneden på grunn av bensin, verditap og forsikringer. Han kom frem til at KX er lik 4X pluss 325 var en god modell for kostnaden K i kroner som funksjon av X antall kjørte kilometer. I oppgave A skal vi tegne KX når X er mellom 0 og 70. Og dette er enklest å gjøre i GeoGebra. Så vi skulle tegne opp KX mellom 0 og 70. Og da skriver vi inn i skriv inn feltet. Da bruker vi funksjonen funksjon. Da skriver vi først opp funksjonsuttrykket, og det var da 4x pluss 325. Klikker vi på tab og velger fra 0 til 70. Så klikker vi på enter. Da ser vi at funksjonsuttrykket har dukket opp her, men vi ser ikke funksjonen. Det betyr da at vi må zoome ut så vi får sett mer. Og der ser vi hele funksjonen fra 0 til 70. Og hvis vi vil nå, så kan vi ta gå inn og endre på navnet. Da høyreklikker vi, går inn på egenskaper, så skriver vi K her istedenfor. Så kan vi ta navn og verdi. Og nå kan vi ta og skrive ut den og levere sammen med besvarelsen vår. Og siden vi nå har tegnet funksjonen i GeoGebra, så holder det å bruke forklaringen og skrive at jeg bruker funksjonen funksjon og så funksjonsuttrykket mellom 0 og 70 i GeoGebra. I oppgave B så er spørsmålet, hva kan 4 og 325 tolkes som i denne oppgaven? Og vi vet at en linær funksjon kan skrives på formen y er lik ax pluss b. Og her er a stigningstallet og b er konstantleddet. Og vi ser her at 4 står foran x, altså da må a være lik 4, mens b er lik 325. Og stigningstallet forteller oss hvor mye y øker når vi øker x med 1. Det vil da si, i tilfelle for Sander, at hvis vi øker x med 1, hvis vi kjører 1 km til, og da vil det koste 4 kroner mer. Derfor er 4 prisen det koster å kjøre 1 ekstra kilometer. Mens 325 forteller hvor mye det vil koste uansett i måneden, trolig på grunn av forsikringer og verditap og lignende. Så svaret på oppgave B er at det koster 4 kroner for hver kilometer som blir kjørt. Og det koster 325 kroner fast i måneden med forsikring, verditap og lignende. Og det så vi jo på grafen siden den startet på 325. Og i C så får vi oppgitt at han har kommet fram til at han kan bruke 500 kroner i måneden på mopeden. Hvor langt kan han kjøre da? Og vi har da at K av X er 4X pluss 325. Når er det lik 500? Det er det som er spørsmålet. Så vi må løse den ligningen her, og det kan vi gjøre på tre ulike måter. Vi kan enten gjøre det for hånd, eller så kan vi gjøre det på ICAS i GeoGebra, eller løse det grafisk i GeoGebra. Hvis vi løser det kjapt for hånd, så blir det vi skal ha x-en for oss selv. Da bruker vi flytte-bytte-regelen på 325. Den går over på andre siden, og så tar vi og deler på 4 på begge sider. Da får vi at x er lik 500 minus 325 delt på 4. Og da ender vi opp med at x er lik 43,75. Det vil da si at den kan kjøre 43,75 km med mopeden hver måned. Vi skal nå også se på hvordan vi kunne gjort det her i CAS og grafisk. Så nå skal vi løse ligningen 4x pluss 325 er lik 500 grafisk. Og det vi da må gjøre, vi har jo allerede tegnet opp funksjonen KX. Vi må da bare tegne opp linja y er lik 500. Så får vi linja 500 her, så finner vi et skjæringspunkt. Og det gjør vi ved å klikke på nytt punkt, og så skjæring mellom to objekt. Så klikker vi på linja y er lik 500 og funksjonstrykket vårt, så får vi et skjæringspunkt. Og x-koordinatet til det skjæringspunktet forteller oss når k av x er 500. Og det ser vi at den er ved 43,75.
Det vil da si at Sander kan kjøre 43,75 kilometer med mopeden hver måned. Så en forklaring på hvordan vi løste oppgaven grafisk er: jeg tegner funksjonen kx og linjen y er lik 500 i GeoGebra. Så bruker jeg kommandoen skjæring mellom to objekt for å finne skjæringspunktet mellom grafene. De skjærer hverandre når x er lik 43,75. Det betyr at Sande kan maksimalt kjøre 43,75 kilometer i måneden. Hvis du ville løst det her med CAS, så må vi klikke på Vis, CAS, og så skrive opp ligningen vi vil at den skal løse. Og det er da 4x pluss 325 er lik 500. Så klikker vi på løs numerisk, og da får vi opp at x er lik 43,75. Men hvis vi tar og gjør det her enten grafisk eller med CAS, så må vi huske å skrive en forklaring på hvordan vi har funnet svaret. Fordi hvis det er oppgaven er feil, så vil vi få 0 poeng siden læreren ikke skjønner at vi har tenkt noe riktig. Vi får ikke vist det, så her er det viktig med forklaring. Hvis du velger å ta og løse ligningen med CAS, så er en grei forklaring at jeg skriver opp ligningen 4x pluss 325 er lik 500 i CAS i GeoGebra. Så bruker jeg kommandoen løs numerisk. GeoGebra gir at x er lik 43,75. Det betyr at Sander kan maksimalt kjøre 43,75 kilometer i måneden.